Trond, Ja. tusen takk for at du kommer til kanalen min, YouTube. Ja. Tusen takk. Bare trivelig. Ja, om samme språk i Norge. Ja. Trond, Ja. jeg har et veldig interessant spørsmål til deg om samisk digitalt innhold. Ja. I 2023 ble du tildelt prisen Årets Wikipedianer. Ja, det stemmer. Det var en stor overraskelse. Ja. Takk. Av Wikimedia Norge for ditt arbeid med både norsk og nordsamisk Wikipedia. Det stemmer. Ja. Det 7901 Wikipedia-artikler på nordsamisk. Ja. På grunn av ditt flotte arbeid. Det slett ikke bare meg, det absolutt andre. Mange arbeider, Ja. Men det fortsatt en altfor mange samiske digitalt innhold. Hvordan kan man øke samisk digitalt innhold, Trond? Det faktisk et stort problem. Og den viktigste grunnen til det at den samiske skriftkulturen står ganske svagt. Det ganske, du sa at det 7000 artikler på nordsamisk Wikipedia, det stemmer. De aller fleste artiklene, det noen lange, men de aller fleste artiklene kort. Hvis du ser på den eneresamiske Wikipediaen, og eneresamisk har noen sterkere skriftkultur, selv om det bare en 50-endedel så mange talere, altså over 20 000 snakker nordsamisk, og under 500 snakker eneresamisk, men det blir utgitt nesten like mange bøker på eneresamisk som på nordsamisk. Selv om den eneresamiske Wikipediaen har færre artikler, så den omtrent dobbelt så stor. Så det vil si at artiklene mer enn dobbelt så lang på eneresamisk enn på nordsamisk. Problemet for begge to, det jo det at det nesten ingen som samer som skriver på Wikipedia. Og det interessant å spørre seg hvorfor. Det faktisk Facebook ble lokalisert, det vil si fikk menyer på samisk ganske snart. Men på Wikipedia så var det nesten ingen som skrev. Og det jeg tenker da, det det at den samiske skriftkulturen profesjonalisert. De som skriver på samisk, og de som skriver sakprosa på samisk, gjør det i profesjonelle sammenheng, de får penger for det. Og det man skriver på Wikipedia, det jo sakprosa, det saklig, men man får ikke penger for det. Så det på en måte utenfor den samiske skriftkulturen. Facebook derimot, ingen får penger for å skrive på Facebook. Det privat. Men det også da nære identiteten vår. Hvem du? Når du har en Facebook-side, så vil du presentere deg. Og for en person som sier jeg samiskspråklig, så vil det være viktig å presentere seg på samisk på Facebook. Så der det faktisk mer og flere, langt flere samer. Der det ganske vanlig at samer skriver på samisk. På Wikipedia derimot så den store utfordringen med Wikipedia det at det så få som skriver, både på nord, men også på eneresamisk, at det artiklene lir av det. Et godt eksempel på det den grønlandske Wikipediaen, som cirka like stor som, den mindre enn den nordsamiske. Men der det egentlig ingen grønlendere som skriver, men det en tysker som ganske flink i grønlandsk, som har skrevet mye. Men nå har Google Translate kommet på grønlandsk, og det har ført til at man sannsynligvis nå vil stenge den grønlandske Wikipediaen og legge den ned. Det jo et paradoks. Man skulle tenke at det var en styrke for grønlandsk. Det mange som sier at kunstig intelligens hjelper for små språk. Men det som skjedde, det var det at folk som ikke kunne grønlandsk, men var veldig opptatt av Grønland, altså på grunn av Trump og så videre, så det mye snakk om Grønland for tiden. Så da skrev de artikler på engelsk og fikk Google til å oversette til grønlandsk og limte det inn i Wikipedia på grønlandsk. Problemet da, det jo det at det var så mye tull, fordi at det veldig vanskelig å oversette grønlandsk. Og for den personen som da drev og rydda opp og fjernet ting som ikke var grønlandsk. Det var veldig lett tidligere når folk bare brukte ordbok, for da det så lett å se at det her, liksom, med så korte ord så kan det ikke være grønlandsk. Men med Google Translate ser det mye mer grønlandsk ut, men det fremdeles ikke fornuftig språk. Og det, hvis det hadde vært nok grønlandskspråklige som hadde fulgt med,
Som for eksempel på bokmåls-Wikipedia, så hvis du prøver å legge inn noe tull, eller skrive ord for kjønnsorgan eller et eller annet, så det fjernet på under 1 minutt. På nynorsk Wikipedia, der det cirka 1/10 så mange som skriver, der kan det ta 3 minutter. Men det blir fjernet. Men på de samiske Wikipedia på grønlandsk, så det for få som skriver slik at tull blir stående, og særlig dårlig språk blir stående. Så det faktisk et problem. Til en viss grad så bruker man enersamisk Wikipedia til å skrive. Jeg skulle ønske at nordsamiske lærere brukte nordsamisk Wikipedia som en skrivearena for sine elever. Jeg har ikke hørt at det skjer, men det hadde vært veldig bra. Men det en utfordring for samisk Wikipedia at det for få som følger med, og av de samene som skriver, altså du leser så lite samisk tekst, for at det så lite samisk tekst å se. Jeg sikker på at mine barn lærte seg å lese norsk ved å se på amerikansk sitcom med norsk tekst på TV. Men det finnes ikke samisk tekst på TV, slik at man leser mye mindre på samisk tekst. Så på samisk. Og datteren min lærte seg å lese Harry Potter. Det tusenvis av sider, men det finnes ikke tusenvis av sider på samisk som ungdommen sluker. Det finnes en del, de gjør det, men man leser ikke nok. Så derfor så også folk ganske svak i rettskriving, og sånn sett det bra at programmene våre finnes. Men Wikipedia på en måte illustrerer veldig godt vilkåret for samisk skriftkultur, som ganske hardt. Og de andre samiske språkene, sør- og lulesamisk og skoltesamisk, de har noe som heter for Wikipedia Incubator. Det vil si at det et par hundre artikler, men det har ikke blitt lansert som en Wikipedia-versjon. Og sånn som det ser ut i dag, så vil det ikke bli det heller. Altså, egentlig så burde både sør- og lulesamisk kunne klart det, fordi at det like mange og flere egentlig som snakker sør- og lulesamisk enn som snakker enersamisk, men skriftkulturen ikke sterk nok. Dessverre. Men man må vite når det gjelder Wikipedia at det ikke nok personer til å sørge for at språket blir bra, men i det minste så det folk som skriver der, og for veldig mange av de sirkumpolare Wikipediaene, altså det små språk på talere, og det veldig mange av dem som har folk som ikke har det språket som morsmål, som skriver. Det i seg selv ikke noe gærlig, så jeg har skrevet både på svensk, på finsk og engelsk Wikipedia, til og med litt på tysk Wikipedia, men der det nok folk som kan gå inn og rette språket mitt hvis det noe feil. Hvis jeg har klart å skrive godt nok, så har det ikke vært noen grunn til å rette. Men det som viktig, det det at det nok brukere til at de går gjennom og leser det. Og sånn som det nå, så det ikke nok på nordsamisk. På enersamisk så de i stand til å lese gjennom alt som blir publisert og rette det. Så for eksempel så det sånn at i de korpussamlingene som vi har på nett, der enersamisk Wikipedia en del, men de nordsamiske Wikipediaene har vi ikke publisert på nettet, fordi at, altså i våre korpussamling da, rett og slett fordi at det for mye feil i det. Om en generasjon kanskje, den første generasjonen som fikk undervisning i religion og historie og matematikk på samisk, 1985-1995, altså det tiåret der, og jeg tror at deres barn vil være den første generasjonen av samiskspråklige som har en stø skriftkultur. Den forrige gang det skjedde, det var rundt 1910, for i 1880-1890-tallet så lærte barna ikke norsk, men samisk, for de ble konfirmert på samisk, ikke på norsk, og lærte seg å lese og skrive på samisk. Så de hadde samisk som sitt sterkeste skriftspråk. Siden det så har det vært norsk, men om en 10-15 år så vil det kanskje være på samisk. Jeg tror at det veldig, veldig viktig, Trond, for å øke samisk digital innhold på nett. Det nødvendig for alle brukere samisk språk. Skrive på samisk. Bare samisk, ikke på norsk, ikke på engelsk. Nei, altså, jeg for eksempel, jeg skriver mye på norsk på nett, men jeg skriver også på engelsk på nett. Fordi at noen ting vil jeg at man skal lese, at folk som ikke kan norsk skal lese. Og jeg skriver også på samisk på nett, men hvis jeg har noen ting som jeg vil si til det samiske språksamfunnet,
så vil jeg skrive det på samisk. Hvis jeg har noen ting som jeg vil si til det norske språksamfunnet, så vil jeg skrive det på norsk. Og slik at alle samer vil helt sikkert fortsette å skrive på norsk hvis de er fra Norge, på svensk hvis de er fra Sverige og så videre. Men det vi kan håpe på, det er at flere samiskspråklige, at prosenten av samiskspråklige som snakker samisk, som også skriver, øker. Ideelt sett så, altså jeg som lærte å skrive og lese norsk da jeg var 5 år, jeg synes det ville vært forferdelig å vokse opp uten å ha tilgang til språket via skrift, uten å være i stand til å lese, uten å være i stand til å uttrykke meg skriftlig. Og den gleden som jeg har hatt i hele livet til å gjøre det, den unner jeg også samiskspråklige på morsmålet sitt. Og jeg tenker at jeg får en rikere inngang til språket. Jeg diskuterte med Ole Henrik Magga en gang, eller jeg hørte et foredrag av han, han er professor i samisk, den første samen som ble professor i samisk. Han fortalte at da han vokste opp på 50-tallet, så var det en publikasjon som hadde komplekse setninger, vilkårssetninger, infinitte verbkonstruksjoner, som gjorde at han kunne tilegne seg en samisk skriftkultur. Og den teksten, det var Bibelen, som var kommet ut i 1896. Og etter det så kom det ut veldig lite. Det kom ut et par romaner rundt 1910. Men det som var i hans barndom, det var Bibelen. Ja. Jeg har et spørsmål til deg om teknologier som ikke støtter samiskspråkene. For eksempel web-applikasjoner, Microsoft 365, sosiale medieplattform, alle sosiale medieplatform, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, ikke større noe samiske språket. Gjenkjenning av KI, for eksempel OpenAI Whisper, ikke større samisk språket. Så hindrer det i stor grad utviklingen av samisk språket. Det er egentlig 2 spørsmål. Det ene spørsmålet er hvilke språk Microsoft, Google, OpenAI og så videre lager selv. Så for eksempel når jeg kan skrive nynorsk og bokmål på Microsoft 365, så er det fordi at de har laget de programmene. For 20 år siden så hadde de eksterne firmaer til å lage dem. I dag lager de dem selv. Men de lager ikke samisk. Så det finnes et unntak for det. Det er at Google har laget tastatur for nordsamisk. Det har også Microsoft gjort, og Apple. Men Google har maskinoversetting til og fra nordsamisk. Bortsett fra det, så er det ingen av dem her som har gjort noen ting samisk selv. Kanskje kan man tenke seg, for eksempel så har Google laget nordsamisk, men de har ikke laget sørsamisk, lulesamisk, goltesamisk, eneresamisk, kilinsamisk. Bare Google oversetter? Ja. Ok, det er noe samisk. Men YouTube? Nei, overhodet ikke. Og Google har ikke ordretteprogram på nordsamisk. Absolutt. Og hvis de hadde hatt ordretteprogram på nordsamisk, så ville det ha vært basert på samisk tekst. Men nordsamisk tekst er full av skrivefeil, slik at standarden til Google ville da ha inneholdt skrivefeil. Mens vi har et samisk språkråd som lager eksplisitt norm, så sånn skal det være. Det skal være riktig samisk. På samme måte som norsk språkråd sier det her skal være riktig norsk. Akademi Française sier at det her skal være riktig fransk, og så videre, for tysk og så videre. Men det som er problemet, det er at Microsoft, Google og så videre, alle de her, de sier at tredjeparts programvare får ikke komme inn. Det vil si at du har Microsoft, og du har kunden, og hvis Microsoft er, og du er kunden. Og jeg som lager samiske verktøy, er tredjepart, og jeg får ikke lov til å komme inn. Så det betyr at for eksempel, når du sier Microsoft 365, så er ikke det tilfeldig, for at Microsoft er mye mer liberal faktisk enn Google, fordi at vi kan ta våre retteprogram og legge dem inn
i Microsoft for Windows, ikke Microsoft for Mac, men for Windows kan vi legge inn dem inn. Men ikke i Microsoft 365. Det går ikke, fordi at det en serverbasert, og det betyr at der har ikke vi tilgang. Men flere mennesker bruker 365. Jeg vet det, og det her betyr at det blir vanskeligere og vanskeligere for oss. Jeg bruker 365, ikke sant? Ikke på datamaskinen min. Og det betyr at da har ikke du tilgang til retteprogrammet. Og det et problem, og løsningen av problemet, sånn som jeg ser det, det at vi som arbeider med samisk i de nordiske landene, tar det her via våre kulturministre opp på europeisk nivå i EU. Og det her gjelder også andre språk i EU. Og EU sier til de store teknologiselskapene at kravet for å ha de her programmene i EU, det at dere åpne for tredjeparts språkteknologi for språk i EU. Har det noen forhandlere med dem? Jeg var med på et møte med den norske kulturministeren og representanter fra Microsoft og Google. Fra Google så var det helt klart at nei, vi tar ikke noen ting eksternt. Vi leverer alle våre språksløsninger selv. Fra Microsoft så var det mer sånn at den nordiske sjefen på Microsoft var mer positiv, men at det Redmond som bestemmer. Og Redmond har da bestemt at vi åpen for at du kan installere mine program på din Windows-maskin, men du kan ikke gjøre det på Microsoft 365. Så av det her så Microsoft den mest positive, men det blir verre og verre. Dessverre. Det finnes 7000 språk i verden, og det finnes 3500 som har minst et Nytestamente og kanskje en bibel på språket sitt. Altså når det finnes Nytestamente og bibler for 3500 språk, så betyr det at det 3500 språk som trenger retteprogram. Gud gjør ikke skrivefeil. Men Microsoft og Google har ikke planer om å lage 3500 retteprogram. Og det uansett ikke dem som skal gjøre det, for det språksamfunnet som skal gjøre det. Det det sørsamiske språksamfunnet. Det de forskjellige Cherokee-språksamfunnet som skal bestemme. Sånn skal vi skrive vårt språk. Og så, når de har gjort det, så kan de enten ved hjelp av oss, eller ved hjelp av andre, lage en språkmodell og lage en stavekontroll, som de sier, her har vi vår språkmodell, den vil vi bruke i Microsoft Word. Den vil vi bruke i LibreOffice, og så videre. På Linux så får du alt du vil på LibreOffice, men i de store internasjonale selskapene så det dem som bestemmer. Og det blir verre og verre, og det et problem. Når det gjelder kunstig talegjenkjenning, begynner vi nå vi har syntetisk tale for 3 samiske språk, og begynner med nå med det 4. Vi eksperimenterer med talegjenkjenning for nordsamisk. Det vi som gjør det, og vi vil da være avhengig av at våre program blir tatt inn. Så for eksempel, vi får vår syntetiske tale inn på Macintosh. På Windows så får vi det inn, men bare som tale for blinde. Men det å ha talestøtte for blinde, det veldig fint for blinde, men det fungerer ikke for seende. For da det sånn at hvis du installerer det, hører du all tekst på skjermen. Det står liksom fil, meny, åpen, edit. Det leser alt. Så ikke så nøyaktig. Ja, men altså, den fin, den laget for å hjelpe dem som blind. Men det finnes en annen syntetisk tale på Windows, og den sånn at hvis du merker tekst, og så trykker på en bestemt tast, så vil den lese opp akkurat den teksten. Men der får du bare Microsoft sin stemme, så der får du ikke samisk. Så Microsoft sier det at vi tillater den samiske stemmen for handicapper, for blinde, men vi tillater ikke den samiske stemmen for vanlige brukere. For vanlige brukere vil vi ha bare de stemmene som vi selv i Microsoft har laget. Her vi laget for svensk, men vi har ikke laget for samisk. Så det får du ikke. Så det en sperre, og det et problem. I fremtiden, hva synes du? 3 ulike muligheter. Den ene muligheten at programvarehusene, Microsoft, Google blir mer åpen. Jeg dessverre ikke optimist, men det en mulighet. En annen mulighet, det at vi i økende grad tar i bruk
nettløsninger, slik at for eksempel så har vi samisk retteprogram i nettleseren, slik at du kan lime inn tekst der og ta den ut igjen. Det er ikke noe bra løsning, men det er det. Det er en mulighet. En tredje løsning det er at folk i større grad bruker åpne systemer som Linux. Det som taler mot det er jo selvfølgelig det at for eksempel på min arbeidsplass så er det sånn at vi i mindre og mindre grad selv kan bestemme hvilke programvare vi bruker, fordi at mailprogrammet vårt, kalenderen vår, skriveprogrammet vår inngår i kollektive systemer, og da sier universitetet at ok, vårt kollektive system er Microsoft. Det betyr da at man blir mer avhengig av de store, men så er det også selvfølgelig ulemper med det. Det her er styrt fra USA for eksempel. Det er jo ikke, kanskje ikke alltid bra at det alltid er styrt fra USA. Så det taler jo for å bruke Linux for eksempel. Men det er rett og slett åpent altså. Men det at vi fremdeles da kan ha retteprogram i Microsoft som du har på din egen Windows-datamaskin, det er jo veldig bra. Det kan vi gjøre ikke bare for samisk, men også for alle språk som har en ISO-kode, og det er ganske mange. Så det kan vi. Det er litt problematisk for noen språk, fordi at av en eller annen grunn så sier Microsoft at vi kjenner igjen disse 1000 språkene, men ingen andre. Så hvis du skulle ha for mansisk for eksempel, som et språk i Sibir, eller for et språk i Australia, så står det ikke mansisk, men det står MNS, eller kanskje står det til og med, det står ingenting. Men du klarer å installere tastaturet, men det står ikke navn på språket. Så må du vite at der som det står engelsk og norsk, nederst til høyre, at du vet at nå har jeg det norske tastaturet. Så når det står ingenting, så vet jeg, ok, nå har jeg det mansiske tastaturet. Okay. Og så kan jeg åpne Word, og så står det ikke mansisk, men det står MNS, som er ISO-koden for mansisk. Og så må jeg vite at det er den som er koden, og så kan jeg få det rettet. Ok, det her er jobben min, men det vil si at dem som bare er vanlige språkbrukere, de må plutselig lære seg ISO-koden på sitt eget språk. Og den ISO-koden er med latinske bokstaver, ikke med kyrilliske bokstaver. Det er ikke så enkelt. Altså det blir teknisk. Altså minoritetsspråksbrukere må ha teknisk kunnskap for å kunne ta det i bruk. Hvis det er mulig. Og hvis det ikke er mulig, som for Google, da har de ikke hjelp. Vi har laget gode verktøy for mansisk for eksempel. Men hvis de bruker, la oss si at de har kjøpt en Google Chromebook som en billig datamaskin, da får de ikke språkhjelp. Som leder av hele Tekno, som kjent for samisk språkteknologi ved Universitetet i Tromsø. Hva utfordringene for deg med å fremme og styrke de samiske språkene når det gjelder språkteknologi og verktøy? Hvordan overvinner du disse utfordringene, Trond? Egentlig den største utfordringen, det var et veldig interessant spørsmål, det er at vi vil mye mer enn vi har mennesker til. Og vi skulle veldig gjerne hatt flere personer som kunne arbeide med samisk språkteknologi. Vi jobber med 6 forskjellige samiske språk, og det vi gjør er at vi skriver om den samiske grammatikken på et språk som datamaskiner forstår. Eller på et språk som datamaskiner kan behandle, rettere sagt. Og da har vi en grammatisk språkmodell, altså ikke en tekstspråkmodell som er vanlig i dag, men en grammatisk språkmodell, som kan analysere alle ord og setninger, og som kan også generere ord på samisk, og som vi lager mange praktiske program for. Så, men utfordringen var det at vi ville ha laget flere og bedre program. Vi ville gjerne ha flere programmerere, flere samisk-filologer, med 20 000 nordsamiske og 500 sørsamiske talere, så er det vanskelig å få tak i nok kvalifiserte folk. Hvor mange mennesker så langt bruker programmet hver dag? Vi har ikke statistikk på hvor mange som bruker det hver dag, men vi vet at det har vært
omtrent 15 000 nedlastninger, så det selvfølgelig at folk har lastet det ned flere ganger, men når det ca. 20 000 talere, og dem kanskje halvparten interessert i å skrive det, eller hvis det så mange, jeg tror nok at de aller fleste som skriver samisk har lastet ned det samiske retteprogrammet. Det vi vet for ordbøkene, vi har ordbøker, der har vi statistikk. Og der har vi ca. 80 000 oppslag i måneden. Så jeg kan vise deg på skjermen, så kan du se det ca. 10 oppslag per minutt. Du kan på en måte følge i real time at folk slår opp i ordbøkene våre. Ifølge store norske nettsider, det omkring 30 000 mennesker over hele verden som snakker samisk. De så at det 15 000 brukere hver dag, så det mange. Ja, jeg vet ikke om det så mange som bruker det hver dag. Jeg tror også at jeg tror ikke det stemmer når Store Norske sier 30 000. Jeg tror kanskje det mer et sted mellom 20 og 25 000 talere, kanskje nærmere 25 000. Men det veldig mange som snakker samisk, som ikke skriver samisk. Men av dem som skriver, så tror jeg nok at de aller fleste bruker de hvert dag. Så det som skriver mindre enn det som snakker? Ja. Okay. Dagens nordsamiske rettskriving fra 1979. Den sørsamiske litt eldre, men alle de andre rettskrivingene, det 6 forskjellige, alle dem yngre. I 1979 så var jeg 17 år gammel. Og det vil si at alle som like gammel som meg, som 10 år yngre enn meg, som eldre enn meg, dem også snakker samisk, har aldri lært den rettskrivingen på skolen. Så du kan si at hvis de ikke aktivt har lært seg det i voksen alder, så vil de være morsmålsanalfabeter. Altså at de ikke i stand til å lese og skrive på sitt eget morsmål. Og hvor mange det vet vi ikke, men vi vet at det veldig få som skriver på samisk. Fordi at samisk helt fram til de siste 15 årene kanskje, har vært veldig lite i bruk som skriftspråk. Det finnes en avis som ganske tynn, som kommer ut 5 dager i uka. Og så finnes det for eksempel, det ikke noe særlig som har leserbrev i de avisene. På Facebook nå, og sosiale medier, så det en del samisk. Særlig etter at vi faktisk som har laget samiske tastatur for mobiltelefoner. Før vi fikk laget de tastaturene, så vi at veldig mange skrev på Facebook uten samiske bokstaver. Altså i den nordsamiske rettskrivingen så det 7 bokstaver som ikke finnes i det norske alfabetet, og som man må ha et eget samisk tastatur for å skrive. Nå skriver folk mye mer riktig, da, men det var et problem tidligere. Trond, i dag jeg bruker mindre og mindre ordbøker. Jeg bruker ordbøker på nett. Ja. Du trenger at programmet gjelder tekno, bør mange mennesker bruker i dag? Altså Gelatekno mange ulike ting, men en ting ordbøker. Det jo helt riktig at ordbøker i mindre og mindre grad blir brukt i papirformat. For eksempel denne ordboka her, som skrevet av en svensk same, kollega av meg, Mikael Svonni. Den finnes også på internett, den finnes også som app på mobiltelefon. De andre, den blå og grå ordbok her, dem kan du også slå på internett. For akkurat de ordbøkene så, det en del eksempelsetninger i denne papirordboka, og de ikke i nett. Når det gjelder vår ordbok, som vi har på nett, så tar den utgangspunkt i en ordbok som ble laget av en professor her ved Universitetet i Tromsø, som inneholdt omtrent 4.500 ord. Så den har vi nesten 10-doblet, slik at den som vi har mye større. Og den blir brukt hele tiden. Trond, hvordan overvinner du disse utfordringene? Ja, altså det var jeg som startet med språkteknologi her i Tromsø, og da var jeg alene. Da hadde jeg allerede, noe av det første året var å lage et samisk tastatur for datamaskiner. Det hadde vi ikke hatt før.
Det førte til at de som arbeider på Sametinget visste om meg, og tok kontakt med meg og sa vi vil ha retteprogram. Og da fikk jeg i samarbeid med Sametinget laget et prosjekt som en kollega av meg gjennomførte, for å få laget et retteprogram for nordsamisk. Slik at det var en samarbeid mellom Sametinget og Universitetet i Tromsø for nordsamisk, som senere ble utvidet til sør- og lulesamisk. Det gikk så bra at det norske kommunal- og regionaldepartementet, eller innenriksdepartementet kan du tenke, har nå i 20 år finansiert først 4 personer, og nå nesten 10 personer, som arbeider med samisk språkteknologi, i tillegg til, så de heter Divon, og så har vi da Gelatekno, som 3 personer pluss en del til, som arbeider, som har en forskningsgruppe her på universitetet. Trond, 10 mennesker som arbeider med programmet, bare i Norge eller Norden? Det blir finansiert fra Norge. 2 i gruppa bor i Finland, og en bor i Sverige. Okay. Men de fleste her i Tromsø. Vi kanskje, med alt i alt, så vi nesten 15 personer. Vi blir 15 personer snart. For det meste finansiert da fra det her departementet, men noen ting finansiert fra Forskningsrådet, og så finansierer universitetet en god del. Den norske staten har absolutt satset på samisk språkteknologi. Det vi selvfølgelig glad for. Samtidig så vil jeg si at la oss si at en stat vedtar at vi har minoritetsspråk, og vedtar at nå er det slutt med assimileringspolitikk. Vi har en sannings- og forsoningskommisjon, og nå skal det være lov til så mulig å ta de her språkene i bruk. Man har gjort det mange steder. Man har gjort det i Sør-Afrika, og i Kanada, og i Norge og Finland, og Sverige og så videre. Mitt viktige poeng da, det at det ikke nok å bare si at nå kan du bruke språket ditt, fordi at du trenger mye arbeid. Alle de bøkene som du viser her, det samiske ordbøker, og uten de samiske ordbøkene så kunne vi ikke ha gjort det her arbeidet. Slik at for eksempel den svarte ordboka der borte, som i 5 bind, det Konrad Nilsen sin samiske ordbok. Det det grunnlaget som alt arbeid med samisk bygger på. Men den skrevet i en ortografi, som på en måte 2 ortografier gammel. Det nordsamisk? Det nordsamisk. Denne ordboka, som en samisk-finsk ordbok, slik at som egentlig en avskrift av Konrad Nilsen sin ordbok, men med ny ortografi, og Konrad Nilsen til norsk og til engelsk, men den her til finsk. Og på bakgrunn av den så fikk man da laget ordbøker til og fra norsk. Det leksikonet som vi har i det samiske analyseprogrammet, det bygger også på den samme ordboka. Og tilsvarende det for sørsamisk, den røde ordboka der, som i 2 store bind. Det sånn at alle de samiske språkene har en ordbok som ca. 4000 sider. Men grunnen til det ikke det at disse ordene skulle bli brukt i samfunnet. Grunnen til det var primært at språkforskere og språkhistorikere ville konstruere det uralske urspråket. For å gjøre det, så trengte de en liste over alle ord i alle uralske språk. Og derfor så finnes det da en sånn stor ordbok. Alle ord? Ja. Wow, det står. Ja, men ikke sant, du ser jo det. Det store ordbøker. Så du har 2 av den der Hasselbrink, den røde, men det fordi at vi fikk ikke plass til alle ordbøkene på pulten, men på nabopulten her, så det... Dette ordbok inkluderer alle ord? Nei, det gjør den ikke. Det gjør ikke det. Men, for det umulig, fordi at ordforrådet i et språk åpent. Men målet med det var å ta med alle ord i det tradisjonelle ordforrådet. Fordi at det man ville gjøre, var man ville rekonstruere et urspråk. Og for å rekonstruere et urspråk, så ville man ha full kontroll over ordforrådet. Da den her var ferdig, så ble enersamisk snakket av 300 personer. Og de aller fleste var over 60. Enersamisk kanskje verdens mest vellykkede revitaliseringsprosjekt. I dag
er det 450 personer som snakker eneresamisk, og de aller fleste er under 30 år. Enersamisk primært snakkes i Finland? Bare i Finland. Bare i Finland, ok. Når du for alle de samiske språkene har en sånn ordbok, ikke sant? Her eneresamisk, her skolte og samisk, og der nordsamisk, så betyr det at vi har vært i stand til, på bakgrunn av en 100 år gammel, 150 år gammel filologisk tradisjon, så har vi kunnet lage moderne verktøy. Og det her er da grunnlaget som dagens bruk av språkene hviler på. Så vi står i stor takknemlighetsgjeld til våre kollegaer fra 100 år tilbake. Tilbyr gale tekno enersamisk også? Ja, retteprogram, analyseprogram, oversettingsprogram, og vi har også det vi lingvister kaller annoterte korpora, det vil si vi har tekstsamlinger med syntaktisk analyse. Vi kan finne alle objektene, vi kan finne alle objekt som står mellom hjelpeverb og hovedverb i enersamisk, for eksempel. Okay. Ja, altså i det korpuset vi har. Før du gjør det, denne ordboka er den som vår ordbok hviler på. Så det var det vi startet med. Den er ganske liten, men den i dag er 10 ganger større. Trond, jeg har et spørsmål til deg. Jeg vet at det er mange samarbeid innenfor Norden, inkluderer Finland, Sverige, Norge, når det gjelder utvinningen av samme språk. Men er det samarbeid med samme i Russland? Jeg så det er mange språkbøker på russisk. Ja, det er klart at etter krigen i Ukraina så er det mindre samarbeid, og under Sovjetunionen så var det også ikke noe samarbeid. Så den ordboka her for eksempel, Samsk og russisk slovar, den kom ut i 1985, og den kom ut uten samisk samarbeid. 80 000 år. Ja, og den er ikke så stor som den ser ut for. Så hvis du åpner den så ser du at alle bøyingsparadigmene står fullt ut. Killinsamisk. Det betyr da, det er det at grunnen til at den ser så tjukk ut, det er altså det at alle bøyingsformene står fra kasusparadigmene. Men 8000 år, det er selvfølgelig ikke hele ordforholdet, men det er jo en god del da. Så den her er laget som et forkert, det er en skoleordbok som inngår i en serie av, så det her er egentlig et testamente over sovjetisk språkpolitikk. Det her er ikke samiske ordboker, det er andre, koreakisk, skogsnenetsisk, tundranenetsisk, hantisk, slik at for alle skolebarn som snakket nordlige språk, så laget man i Sovjetunionen tospråklige ordbøker, og også for den her da, så er det da halvparten er samisk-russisk, og den andre halvparten er russisk-samisk, så de ble brukt da. Og den tredje ordboka, den her er ny. Den er laget i samarbeid mellom Sandra Antonova, som dessverre er død da, og en kollega av meg som sitter her borte i gangen, som heter Elisabeth Scheller. Betegner at de her 3 ordbøkene for killinsamisk, som ikke blir snakket av mange mennesker, de er skrevet på 3 ulike ortografier. Men den her siste da, den eksisterer også som e-ordbok i vårt system, som elektronisk ordbok. Tilbyr gale tekno kvinnesamisk? Ja, vi har ikke en stavekontroll, men vi håper på å få det. Og vi har en elektronisk ordbok som ikke er ferdig, men som er tilgjengelig for killinsamer til å bruke. Er det noen brukere? Ja, absolutt. Det er brukere, og vi ser i loggen at det finnes brukere. Gjør det. Ikke så mange, for det er ikke så mange som, det er under 100 som snakker killinsamisk. Men bare i Russland? Bare i Russland. Men altså, ordbok er på nett, så det er ikke noe problem for brukere i Russland å bruke den når de bare har internettilkobling, og det har de jo. Og grensesnittet er på russisk og sånn der, så det går fint. Så Elisabeth Scheller heter kollegaen min som arbeider med det i dag. Jeg har et spørsmål til deg om kunstig intelligens. Det er eksplosjon. Bruk av kunstig intelligens over hele verden, inkludert i Norge. For eksempel OpenAI. Det er norsk allerede.
Når det gjelder samiske språkene, det noe økonomisk støtte til bruk av kunstig intelligens? Ikke støtte til bruk, men det norske staten satser nå 1,3 milliarder kroner på forskning på kunstig intelligens. Mesteparten av det mye av det vil ikke gå på språkmodeller, men gå på andre typer kunstig intelligens, men mye vil gå på språkmodeller. Og av det som går på språkmodeller vil det meste gå på norsk, men noen ting på samisk. Om det vil føre til at OpenAI og Google og Microsoft og DeepSeek sine modeller blir bedre, det vet vi ikke. Men det vil jo bety at de modellene som blir laget i Norge, blir bedre for samisk. Det vil det føre til. Det største problemet for samisk, det likevel at der OpenAI sine modeller kanskje er trent på 400 milliarder ord med tekst, 400 milliarder, så har vi 20 milliarder ord på norsk på Nasjonalbiblioteket, kanskje like mye på internett, men det likevel bare en del av det som er for engelsk. Vi har 20 millioner for nordsamisk, og vi har 2 millioner for sørsamisk, og vi har 200 000 for koltesamisk. I Sverige for eksempel så har vi da resane romska, som er et romanisk språk, som er et nasjonalt minoritetsspråk. For det så har vi da 50 000 ord. For romani rakripa, som er et nasjonalt minoritetsspråk i Norge, så har vi 8000 ord med løpende tekst. 800 ord i ordboka. Det er klart at for alle de her språkene, også for nordsamisk, så er det ganske lite tekst. Det betyr ikke at kunstig intelligens ikke er interessant, tvers imot så er det veldig interessant. Der kunstig intelligens da betyr program som bruker neurale nett til å trene neurale nett ved hjelp av tekst. Der kunstig intelligens gjør det best, det er for syntetisk tale. Der trenger man ganske lite data. Det er også ganske få, ikke sant? Det er kanskje mellom 30 og 50 lyder i et språk. Hvis du tar fonemer av de viktigste allofonene, så kommer du kanskje opp i 50. Det er et overkommelig tall å trene på. Av tekstapplikasjoner så vil jeg si at det jeg sett best resultat for har vært maskinoversetting. Det maskinoversatt tekst er best på er grammatikk. Det maskinoversatt kunstig intelligens, altså til samisk. Det blir ganske gode for Google, så Google klarer å lage ganske gode samiske setninger oversatt fra for eksempel norsk eller engelsk. Problemet er at kanskje 5%, 10% av tilfellene så oversetter de feil ord. Og det er også veldig ofte sånn at det ordet som er feil er det viktige innholdsordet. Slik at vi skal ha møte på lørdag, men så sier Google at vi skal møte på søndag. Vi har samme slektsbakgrunn, så sier Google at vi har samme etnisk bakgrunn. Og vi har samme, kan være korrekt oversatt, men det viktige ordet, det er selvfølgelig da slektsbakgrunn eller etnisk bakgrunn, som er to veldig forskjellige ting. Okay. Men som opptrer i samme kontekst. Så kan det da være at akkurat ordet etnisk bakgrunn har opptrett mer ofte enn slektsbakgrunn i det materialet som Google har trent programmene sine på. Og i og med at det er så lite tekst det er trent på, så er sjansen for å gjøre sånne feil større. Så for eksempel en sånn feil med å blande sammen lørdag og søndag, det betyr bare at det har vært for få ukedager med i treningsmaterialet. Slik at du klarer å ta feil ukedag er egentlig ganske alvorlig. Og så har du da fritekst, ikke sant, skriv et eventyr og så videre. Det store problemet der er at det er for smalt ordforråd. Du kan si at den teksten du får vil være ganske bra for nordsamisk, ikke sånn for sørsamisk, men for nordsamisk. Men den vil på avgjørende punkter ikke handle om det du vil at den skal handle om, fordi at den har for svagt ordforråd. Og så kan du kanskje tenke deg at hvis jeg spør, kan du rette denne teksten? Og i noen tilfeller så kan den rette teksten. Det kan det. Mens i andre tilfeller kan den ikke. Hvis du har glemt en aksent over A-en, så vil den finne at ja, her skulle det være en aksent over den A-en, hvis det er et vanlig ord. Men for andre ting ikke så bra. Så at det jeg er redd for, det er det at folk som ikke kan samisk, tenker at så fint, datamaskiner kan samisk. Her har jeg en norsk tekst, jeg får den oversatt til samisk, og jeg kan publisere den. Men som vi så med eksempelet med den grønlandske Wikipediaen, som nå blir lagt ned fordi at den er full av maskinoversatt tekst, er det sånn at all maskinprodusert tekst trenger en gjennomlesing. På samme måten som
alle forlag vet at man må lese gjennom tekster fra alle forfattere. Forskjellen at forfattere blander ikke lørdag og søndag. Forfattere kan, hvis de ikke så flinke til å skrive søndag med 2 n-er I stedet for 1. Eller de kan skrive aldri med G I stedet for uten G. Eller et eller annet. Eller de kan skrive et låneord feil. Men kunstig intelligens gjør semantiske feil. Hvis resultatet viktig, så må noen som kan samisk kontrollere det. Du enig I at for å fremme samiske språkene raskere, vi trenger benytte kunstig intelligens på en positiv måte? Jeg tenker at det man trenger for å fremme samisk raskt, det bedre ordbøker, bedre læremiddel, bedre retteprogram, mer tekst synlig flere steder. Det det man trenger. Og så trenger man folk som har lyst til å ta det I bruk. Det det viktige for oss å fremme samisk. Og så det da spørsmål om kunstig intelligens. Og da det sånn at kunstig intelligens har potensialet til å være en hjelp. For eksempel så kan ordboka lese opp eksempelsetningene ved hjelp av kunstig intelligens. Altså ved hjelp av syntetisk tale. Det veldig bra. Så har kunstig intelligens potensialet til å ødelegge den samiske skriftkulturen ved at, la oss si at mesteparten av det som blir publisert på samisk generert av kunstig intelligens og ikke korrekturlest av mennesker. Da vil mennesker heller ikke være interessert I å lese den teksten. Så skrekkscenario det på en måte at norske velmenende mennesker som ikke kan sørsamisk publiserer masse tekst på kaudervelsk som ser veldig sørsamisk ut. For det ser veldig sørsamisk. Folk som ikke kan samisk må forstå at det kan ikke kunstig intelligens heller. Slik at man må kontrollere hva kunstig intelligens har skrevet. Det kan være vanskelig, fordi at grunnen til at man ga den norske teksten til kunstig intelligens I stedet for å gi den til en oversetter, det var det at alle oversetterne var opptatt. Hadde ikke tid til det. Så da gjør du det til kunstig intelligens, og da vil du egentlig ha noen til å korrekturlese. Men korrekturleserne også oversettere, og alle dem var jo opptatt. Så da har du et problem. Du har en samisk tekst som ser veldig fin ut, og der du ikke får noen til å korrekturlese den, og da det veldig fristende å bare publisere. Det faktisk farlig. Men altså, hvis du prøver å lære deg samisk, og skrive en tekst, og så går du til kunstig intelligens og sier kan du rette den teksten? Da det sånn at I veldig mange av tilfellene så vil de rettingene du får gi en bedre tekst. I noen tilfeller vil den rettingen du får gi en dårligere tekst. Så at hvis du som samisk student bruker kunstig intelligens som en av flere ressurser for å gjøre samisken din bedre, du bruker den til å høre på kunstig tale, fint. Du bruker den som grammatikkontroll, fint. Hvis du også bruker ordbok, og også bruker manuelt skrevne grammatikkontroller for å få en kontroll. Problemet selvfølgelig det at du selv ikke kan kontrollere, fordi at du selv ikke kan samisk. Heldigvis da, så gjør kunstig intelligens og mennesker forskjellige feil. Slik at det du vil da risikere, det at kunstig intelligens gir deg feil ord I korrekt kasus. Det her kasus jeg skal bruke, men ordet feil, så da finner jeg det riktige ordet I stedet. Det noen oppdeling til Sametinget for å kontrollere utviklingen av kunstig intelligens på samisk? Det som har skjedd av utvikling på samisk kunstig intelligens har vært det at OpenAI og Google har masse tekst, og en bitte liten del av den teksten samisk. Og ingen har noen kontroll på hva det I den samiske teksten. Og på bakgrunn av det så har de da gitt sine programmer der samisk en liten del. Du kan be OpenAI om å skrive noe på samisk. Du kan be Google om å få oversett. Og det finnes et firma I Estland, ikke et firma, det finnes et forskningssenter I universitetet I Tartu I Estland, der du kan oversette tekst for eksempel til sørsamisk, eller skoltesamisk. Og det har ingen offentlige instanser noen steder kontrollert, og det ingen garanti for at det som riktig, men det mye riktig I det som blir oversatt. Men det må jo brukeren som limer inn teksten på finsk eller norsk og får den oversatt, må jo selv kontrollere. Vi I Tromsø, I lag med alle de andre store norske universitetene og Nasjonalbiblioteket, har søkt om å få bli med eller søkt om å lage et stort konsortium for kunstig intelligens for norsk og samisk, og andre
minoritetsspråk i Norge. Vi vet ikke om vi får, men hvis vi får, så vil vi jobbe med det, og den arbeidet for samisk vil dels gå med til å undersøke konsekvensen for språkmodellen av små tekstmengder. Altså vi vil se på en måte, hva konsekvensen av at du har 40 millioner i stedet for 400 milliarder? Hva konsekvensen av at du har 40 000 i stedet for 400 milliarder? Hva konsekvensen av at du har, og så videre. Og så, hva slags type feil gjør det, programvare, og på hvilken måte kan man for eksempel gjøre på hybride system, delvis maskinlæring, delvis grammatiske modeller. Du kan tenke deg at du kan bruke, vi har for eksempel en grammatisk maskinoversetter fra samisk til norsk, og så har vi koblet til kunstig intelligens på norske, så at du får på en måte riktige ord på norsk, men dårlig grammatikk, og så bruker vi kunstig intelligens til å gjøre det bedre enn norsk. Og det er et hybridsystem. Så kan vi gjøre det et omvendt hybridsystem. Vi kan få kunstig intelligens til å oversette til samisk, og så kan vi få et grammatisk system til å så sjekke om det var riktig ord. Og så, hvis det grammatiske systemet forteller deg at ja, en fin samisk setning, men det var helt andre ord på norsk, så kan du si at ok, nå blir jeg mistenksom, nå vil jeg sjekke hva det egentlig står her. Og så kan du for eksempel tilby en tilbakeoversetting. Eller du kan tenke deg et system som gir en alarm hvis tilbakeoversettinga er for langt unna. Eller så sånne ting vil vi se. Men om det vil få konsekvenser for Google og OpenAI, det tror jeg. Men det at det blir mer tekst tilgjengelig på samisk, vil gi bedre system for de store programvarehusene. Men det er fremdeles bare 20 000 pluss nordsamiskspråklige, og en liten del av dem som skriver. 3000 skribenter kan ikke lage 300 milliarder ord. Det er en fysisk mulighet. Så problemet med for lite tekst vil alltid være der, men det kan bli bitte litt mindre akutt. Er det noen forhandling med disse tjenesteleverandører for å gjøre KI bedre? Apple har kontaktet oss når det gjelder tastatur. Så nå har Apple levert tastatur på bakgrunn av våre tastaturmodeller, og de kommenterte også veldig profesjonelle folk, så vi fikk forbedre våre tastatur også, så det var et samarbeid. Når det gjelder Google, så har de hørt med oss når det gjelder kvaliteten på deres nordsamiske maskinoversetting. De har også vært interessert i våre synspunkt på grønlandsk. Når det gjelder Microsoft, så har vi ikke klart å diskutere med noe i det siste med Microsoft internasjonalt, men Microsoft tilbyr jo alle samiske tastaturer, og det har de gjort på bakgrunn av vårt arbeid, og de tillater at vi installerer produkter i Microsoft sin Word, våre stavekontroller på Windows. I prinsippet så tillater de det også på Macintosh, men vi har en del problemer med det da. Men så at til en viss grad, litt tilfeldig, har det vært kontakt, men ikke på den måten at de har et system som gjør at utenomforstående kan plugge inn sin språkprogramvare i deres system. Google Docs har ikke det. Vi kan tilby stavekontroll for Google Docs, men ikke som en integrert del av Google Docs. Som en sånn påklistret del utenpå Google Docs. Hva med OpenAI? Vi har ikke vært i kontakt med OpenAI. Det har vi ikke. Hvorfor ikke? Det er også ganske nytt at de eksplisitt, eller egentlig, ja det er faktisk nå, etter jul så har det blitt sånn at OpenAI vil gi deg svar på nordsamisk, men de vil ikke gi deg svar på sørsamisk, derimot vil de si at vi kan ikke sørsamisk. For et år siden så ga de deg svar både på nordsamisk og på sørsamisk. Så det er en utvikling i OpenAI, det er det jo. Men vi har jo ikke så mye å tilby i OpenAI. Altså det vi har å tilby, det er den delen av tekstene våre som er åpen. Og de tekstene ligger allerede åpent ute. Vi kan ikke tilby dem de tekstene som vi har som er lukket, og det er fordi at det er opphavsrett. Altså vi har avtale med produsenten av tekstene som sier at vi ikke skal gi dem videre, og da vil vi ikke gi dem videre til OpenAI selvfølgelig. Ikke, altså det er på grunn av den avtalen vi har med dem som er tekstprodusentene. Så cirka halvparten av, når jeg sa 40 millioner for nordsamisk, så betyr det egentlig 20 millioner åpen som ligger på nettet, som jeg går ut fra at OpenAI allerede har hentet, og 20% som er lukket, og som de ikke har hentet, og som, så vidt jeg vet i hvert fall. Og dem kan ikke vi gi heller, fordi at vi har forpliktet oss til å gjøre det.
det nok økonomisk støtte til utvikling av kunstig intelligens på samisk? Akkurat nå da, så det sånn at staten nettopp har gitt 40 millioner kroner. Jeg husker ikke om det var engangs eller om det var en fortsettelse. Men det gikk da til Nasjonalbiblioteket og til et firma, lage kunstig intelligensmodeller for samisk og norsk. Fordelingen av de 40 millionene var ikke klar da. Og så har du denne 1,3 milliarden. Vårt store problem, det at vi har, altså i Tromsø så lager vi den språkteknologien som folk bruker. Vi lager elektroniske ordbøker med mange tusen oppslag hver dag. Vi lager de retteprogrammene som folk bruker. Vi har for få programmerere og for få lingvister til de grunnleggende tingene som folk trenger. Gode ordbøker, bedre retteprogram og så videre. Jeg ser at Google sin kunstig intelligens bedre enn OpenAI sin for samisk. Jeg tror det fordi at jeg vet at Google har vært indeksert alle våre ordbøker. Så jeg vet ikke at det det som grunnen, men jeg tror at det det som grunnen. Det vil si da, det at det grammatiske grunnlagsarbeidet og det leksikografiske grunnlagsarbeidet som vi gjør, det vil da indirekte gi oss også bedre generative språkmodeller, bedre maskinoversetting. Ellers så skulle jeg gjerne hatt mer penger til våre grammatisk baserte system. For språk med mye tekst bruker man ikke lenger grammatisk baserte system. Kanskje i sånne lukka systemer, hvis du lager for eksempel Scania lager lastebiler, og de vil ha dokumentasjon for lastebiler på 8 forskjellige språk. På portugisisk og på tysk og på den ene tekniske delen skal alltid hete akkurat det samme på portugisisk. Det ikke sånn at i den ene på side 14 skal det hete det, og på side 64 skal det hete det. Det skal hete det samme. Neural maskinoversetting, kunstig intelligens, kan ikke garantere det. Den kan ikke garantere at det samme ordet blir oversatt til det samme ordet også på side 64. Fordi at den oversetter ikke ord for ord, den oversetter helheter for helheter. Slik at i sånne sammenhenger så vil jeg tenke meg at såkalt ekspertsystemer, det vil si grammatisk baserte systemer, sånne som vi lager, fremdeles i bruk og fremdeles vil være i bruk. Hvis vi hadde mer ressurser, så ville vi ha oppdatert og forbedret våre ekspertsystemer, fordi at grunnlaget for å lage neurale systemer så mye dårligere, og så kunne vi da ha fått hybride systemer. Der på en måte grammatikken kom fra Google, og semantikken kom fra vårt grammatiske system. Litt paradoksalt, men så akkurat nå da, så ser jeg at det ser for meg ut til at det å samle tekst og trene modeller får ganske mye penger i Norge, cirka 1 million ganger mer enn det vi får til. Enn det vi får til grammatisk basert samisk språkteknologi. Jeg kunne nok gjerne tenkt meg en bedre balanse. Det tror jeg ville gitt oss både bedre kunstig intelligens og bedre grammatiske systemer, og en bedre skriftkultur for det samiske språksamfunnet. Så jo mer penger, Ja, jo bedre. Ja, jo da, det det jo. Men det ikke bare det. Man må også velge den riktige teknologien. For eksempel, altså, vi har et grammatisk system, endelige tilstandsautomater og føringsgrammatikk, constraint grammar. Det har gitt veldig gode resultater. Det finnes andre grammatiske modeller som vi har brukt mye penger på i Norge for norsk tidligere, og de har gitt dårlige resultater. Så man kan altså, det er jo et problem hvis man satser på feil hest, altså hvis man satser på en teknologi som ikke virker. Problemet er selvfølgelig å vite det på forhånd, men vi var heldige da, ved at vi for samisk valgte akkurat den teknologien som viser seg å fungere, og ikke den teknologien som ikke fungerte. Fordi at vi ville ha større vanskeligheter for å få mer, altså vi har fått mer penger til samisk fordi at det vi har gjort har fungert. Så da har vi sagt at ok, se her, det her har vi fått til, det fungerer. Og så har de sagt, ok, det som skjer i Tromsø, det fungerer, de må få mer penger. Så det har vært veldig, veldig bra. Nå er det sånn at politikerne tenker at de her maskinene er tenkende vesen på lignende med mennesker, og snart blir de smartere enn oss, så vi må gi dem veldig mange penger. Det er en tankegang som jeg tror er veldig farlig, fordi at det er viktig å forstå at det her er vektorregning og neurale nettverk, og at datamaskinene ikke er tenkende vesener. Det ser sånn ut når de
skriver tekst til oss, og når de kommer lyd ut av datamaskiner, som altså da syntetisk tale, så tenker jeg at jøss, det her en person som intelligent. Men det ikke en person, og det ikke intelligens. Det veldig viktig å forstå, for det gjør oss i bedre stand til å bruke kunstig intelligens på en trygg måte. Og risikoen større for samisk av 2 grunner. For det første, fordi at det større svakheter i de samiske modellene, fordi at de har da 1/1000 av den teksten vi har for norsk. Og for det andre, så det større risiko, fordi at i veldig mange tilfeller vil de som bruker de her dårlige modellene ikke kunne samisk. Og det derfor de bruker modellen, for at de selv ikke kan samisk. Så derfor vil de si, oi, så mange rare bokstaver, det her sikkert god samisk. Men de som kan samisk, hvis de da tar seg tid til å lese, så vil de si at nei, det og det og det bra, men akkurat det ikke bra. Her må vi forandre. Det her bare tull. Men altså, hvis vi bruker det på en måte som hindrer de negative konsekvensene, så tror jeg at vi også for samisk vil være i stand til å få mye positivt ut av neurale modeller. Det tror jeg. Men det en stor utfordring, så vi må tenke alvorlig på hvordan vi gjør det her, slik at vi ikke kveler den samiske skriftkulturen i begynnelsen. Det noen samarbeid med samer i andre land? For eksempel Sverige, Russland, Finland? Og det gjelder KI? Til en viss grad, ja. Nesten ikke i Sverige. Sverige bruker også veldig lite ressurser på samisk. Slik at der det ikke det. Korpusgrensesnittet vi har fra samisk, men det har ikke noe med kunstig intelligens å gjøre. Fra Sverige, mener jeg. Når det gjelder Finland, så det delvis sånn at på universitetet i Helsingfors så det et miljø som driver med maskinoversetting, og som har en del korpusmateriale, og som også har laget en neuralt basert maskinoversetting til og fra samiske språk, som vi har vært med på. Det også et sterkt miljø for taleteknologi, som bruker neurale nett, det som folk kaller kunstig intelligens. Og det har vi et nært samarbeid med. Vi har også samlet inn tekst fra Sverige og Finland, samisk tekst. Men det det vi i Tromsø som har gjort. Så der har vi i liten grad hatt kontakt med dem i Sverige og Finland. Så har vi en del samarbeid om grammatiske modeller, men vi har ikke så mye samarbeid. For eksempel har vi ikke samarbeid med dem som driver med rene finske modeller. Men det prosjektet vi nå med å søke om penger til i Norge, som involverer universitetene i Tromsø, Trondheim, Oslo og Bergen. Det vil være et stort norsk prosjekt, der vi også med. Og det prosjektet vil samarbeide med de andre nordiske landene. Slik at om de store modellene, der også norske med. Så da kan vi tenke seg at når de miljøene samarbeider med de store svenske modellene og de store finske modellene, så vil vi da spørre, ok, kan de store svenske og finske modellene også noen ting med samisk? Så kan vi koordinere det. Men så langt har vi ikke kommet. Hva synes du om fremtiden til kunstig intelligens på samisk? For 2 år siden så var jeg mer skeptisk enn i dag. Fordi at jeg tenkte at vi var nødt til å bygge en samisk språkmodell på samme måten som vi har bygd en engelsk språkmodell. Eller en norsk språkmodell. Og da kunne jeg si, og det sa jeg også, at det vil ta 50 000 år å få like mye eneresamisk tekst som islandsk tekst. Og islendingene sier allerede i dag at de har for lite. Og det stemmer jo. Men det jeg ikke så var at det faktisk går an med mye mindre tekst å få maskinoversetting. Og det som da skjer, det det at du kan stille Googles Gemini spørsmål på samisk. Det Google Gemini da vil gjøre, den vil oversette den teksten til engelsk. Og så vil den kjøre det engelske spørsmålet til den store engelske språkmodellen, og få et svar på engelsk. Og det svaret vil den oversette til samisk. Det klart at, og det vanskelig? Ja, så usikkerheten ligger jo selvfølgelig i at oversettingen blir feil. Så sammenlignet med å gå direkte engelsk modell, engelsk, jo mye kortere enn å gå samisk, engelsk, modell, engelsk, samisk. Så du har på en måte 2 ekstra feilkilder. Men allikevel så
det betyr da, det at du trenger ikke den digre samiske språkmodellen, fordi at du har den digre engelske språkmodellen. Og så bruker du da, så du kan si at kunstig intelligens, chatbot samisk på en måte, vil da kunne bruke den store modellen, og deretter bli så god eller dårlig som oversettingsprogrammet er. Og da vil det være sånn at så lenge du stiller spørsmål som der maskinoversettingsprogrammet ikke blir lurt, altså der maskinoversettingsprogrammet klarer å oversette spørsmålet ditt riktig, så vil du få et like godt svar som dem som spør på engelsk. Ikke helt like, for at det vil ikke bli like. Altså det er usikkerhet i maskinoversetting. Men allikevel, et tilnærmet like godt svar. Problemet blir når du går utenfor det, at det blir oversettingsfeil. Og et annet problem er når du sier sånne ting som kan du skrive en tekstsjanger der maskinoversettingsprogrammet ikke har tekster å støtte seg til. Hvis du skriv en artikkel om kjemi, skriv en artikkel om matlaging, da vil du få problemer fordi at det er publisert veldig lite på samisk om matlaging. Man har selvfølgelig laget mye mat på samisk, men man har ikke skrevet om det. Og man har ikke publisert om kjemi på samisk. Og det betyr da, for de her sjangrene, for de domenene, så har ikke systemet noen ting å støtte seg til. Og da vil det bli dårlig. Og utfordringen for dem som bruker de systemene, det er å forstå at for noen ting så er det bedre enn for andre ting, og det er større variasjon i kvaliteten på det samiske. Men altså, det jeg gjorde var at jeg undervurderte denne teknikken med å surfe på engelsk, og også for de generative modellene, så vet jeg for norsk og svensk og dansk, at det faktisk er sånn at en stor norsk modell blir bedre hvis den blir hevet i samme gryte med en dobbelt så stor svensk og en like stor dansk, slik at de her modellene, som er 4 ganger så stor som den som norsk alene, vil gi bedre norsk enn den ene modellen med bare norsk. Og i hvor stor grad det vil være en effekt for samisk også, det vet vi ikke. Og i hvor stor grad vil du skrive bedre samisk, vil modellen kunne skrive bedre samiske foredrag for deg, eller eventyr, eller et eller annet, hvis den er trent på norsk tekst også. Altså hvis den er trent på 99% norsk tekst, og på 0,5% nordsamisk tekst, vil det gi et bedre resultat enn om den er trent bare på 0,5% nordsamisk tekst. Og fremfor alt vil den gi et bedre resultat hvis den også er trent på finsk, som jo er ganske likt samisk. Eller spiller ingen rolle. Det her er ting som vi ikke vet. Vi vet at det hjelper for norsk, men norsk og svensk og dansk er jo veldig lik. Og i utgangspunktet så er jo norske modellen stor. Så det her vet vi ikke for samisk. Men det prosjektet som vi håper å få støtte til, der skal vi undersøke sånne ting. Og det er jo relevant for veldig mange vi har 3500 språk som har en bibel, eller et nytestamente. Det vil si, som trenger skrivehjelp, retteprogram, kunstig intelligens, grammatikkontroll. Og veldig mange av de språkene er i slekt med andre språk. Vi har noen isolat, sånn som baskisk for eksempel, eller haida i Kanada, som ikke har slektninger, som bare er ett språk. Men det er ikke det normale. De aller fleste språkene i verden har slektspråk. Slik at så kan du tenke deg frisisk for eksempel, som blir snakket i Nederland og litt i Tyskland. Den nærmeste slektningen til frisisk, det er engelsk. Så du kan godt tenke deg at du får en bedre frisisk språkmodell av å trene den i lag med engelsk. Du kan tenke deg at du vil få en bedre mansisk språkmodell ved å trene den dels i lag med hantisk. De har akkurat like lite tekst begge to. Men det tredje språket de er i slekt med, ungarsk, som selvfølgelig har masse tekst. De vil kanskje ha bedre resultat av å bli trent i lag med et annet sibirsk språk, nenetsisk for eksempel i nærheten. Men uansett da, det er sånne ting som vi egentlig ikke vet svaret på. Og når jeg sier bedre eller dårligere, hvor bra, hvor dårlig, så er jeg veldig interessert for eksempel i hvilke type feil generative språkmodeller gjør. Og nettopp fordi at generative språkmodeller gir deg den mest sannsynlige setningen, så er det så bra språk. Men det betyr ikke at det er adekvat språk. Så det å
forske på det. Det er ikke selvsagt hvilken måte man skal evaluere det, men vi trenger å forstå det bedre. Jeg tror at kunstig intelligens har potensialet til å hjelpe oss med å bruke minoritetsspråk, men det er i enda større grad enn det er for majoritetsspråk forbundet risiko med det. Det tenker jeg om det. Så det er mange utfordringer. Ja, det er det. Ja. Ja. Så du tenker at ikke så optimistisk i fremtiden? Jeg er kanskje mer nyansert enn at jeg vil være optimist eller pessimist. Først og fremst er jeg nysgjerrig. Jeg vil veldig gjerne se hva man kan få til, og jeg er veldig interessert i å forstå hva som går bra og hva som går dårlig, heller enn bare å si at vi forstår ingenting, men det er helt fantastisk, og hvis vi venter i et halvt år til, så blir samisk like bra som norsk. Det er ikke en bra måte å forholde seg til det på. Man skal forholde seg til det på den måten at man vil forstå hva som skjer, forstå hva som er bra, forstå hva som er dårlig, hva som er risikoen, og på hvilken måte man kan bruke det og ikke bruke det. Og så må man forstå at det er ikke sånn at nå slipper du å lære samisk fordi at nå snakker maskiner samisk på vegne av deg. Jeg har hørt flere som har sagt akkurat det, og det stemmer rett og slett ikke. Maskiner kan ikke snakke samisk på vegne av deg, du må snakke samisk selv. Så maskiner kan hjelpe hvis du er i stand til å vurdere hjelpa. Hvis du ikke er i stand til å vurdere hjelpa, så er det farlig. Det kan gå bra, og det kan gå dårlig. Det vil si, det vil gå begge deler. Men du eller noen andre må kunne vurdere. Og det må vi finne ut av. Men altså, ja, det gjør ting som vi ikke kunne gjøre før. Og jeg er jo spesielt glad for at vi forbedrer taleteknologi. For der er kunstig intelligens veldig bra.